I oppgave 5.9 så skal vi løse ligninger med logaritmer og eksponensialfunksjoner. Det har vi ikke vært i stand til å løse ennå, men nå er vi det, siden vi har den inverse hele tiden. Så i oppgave i her så har vi da 9x lik 300. Okay. Og da er spørsmålet, hvilken transformasjon kan jeg gjøre på venstre og høyre side her for å prøve å isolere x-en? Vel, det jeg har i bakhodet er følgende ligning. Hvis jeg nå tar ln til a i x til nå, da, så er det det samme som x ganger ln til a. Husker dere den formelen der? Vel, den kan jeg bruke nå, slik at jeg kan få den x-en ned fra eksponenten. Så det jeg gjør her er å ta ln på høyre og venstre side. Så det er operasjon. Da får jeg ln til 9x er lik ln til 300. Sånn. Men ln og 9 oppi det x, da kan jeg ta putte x ned, sånn som vi sa her på den regelen, og så får jeg ln til 9 er lik ln til 300. Og ln 9 er jo bare et tall, og ln 300 er bare et tall, så nå kan jeg dele på ln til 9 her. Så får jeg at x er lik ln 300 delt på ln til 9. Og da har vi løst oppgave 1. Hvis vi tar en titt på oppgave 2, så står det da 134, 1, 2, 3 skal være lik 78, 1, 2, 3 gange 1,05 opphøyd i nt. Dette her gjenkjenner vi som en slags eksponensiell vekst med vekstfaktor 1,05. For eksempel, la oss nå si at du putter 78 000 inn i banken, og du har en rente på 5%. Hvor mange år tar det før du har 134 000 på konto? Det første vi kan gjøre er å stryke den, og så deler vi på 78. Da får vi 134 delt på 78, er lik 1,05 opphøyd i nt. Nå vil jeg ha den n ned, for det er jo den antall år jeg skal finne her. Så nå vil jeg ta ln av høyre og venstre side. Så da får jeg ln til 134 delt på 78 er da lik ln til 1,05 opphøyd i nt. Og igjen så kan jeg bruke da den formelen her, hvor jeg da kan ta eksponenten foran. Da kan jeg bare skrive det da, lik n gange ln til 1,05. Sånn. Dette er bare tall, dette er bare tall, så for å finne n så deler jeg på ln til 1,05. Da får jeg at ln til 134 deler på 78 deler på ln 1,05 er da lik n. For å regne ut den der, så må vi sette inn i kalkis, og da finner vi til slutt at dette her er ca. 11,1 år. På oppgave 3 så har vi 10 opphøyd i x i annen dele på 2 er lik 5. Så her kunne vi jo brukt. Så det vi prøver å få gjøre nå er å få den her ned hit, sant? Slik at vi kan starte med å isolere x-en, og da må vi ta logaritmen. Men ikke ln denne gangen her, for vi har en annen logaritmefunksjon med base 10, log. Så her er det lurt å ta log-funksjon på høyre og venstre side. For da vet vi at log og 10 opphøyd i et eller annet er inverse funksjoner, så da får vi log av 10, x i annen delt på 2, er lik log av 5.
Siden de nå inverse, så får vi bare xian dele på 2 lik log 5. Ganger med 2 her, høyre og venstre side, så får vi xian lik 2 ganger log 5. Så vi ganger med 2 her. Så log av 2 ganger log 5 et positivt tall, så vi kan ta kvadratrot. Så x lik pluss minus kvadratrotet av 2 log 5. I oppgave 4 en kjenning av oss. Vi har e opphøyd i minus 0,2t lik 5 2008. Del. Noe som kjenner igjen den der. Får litt sånn déjà vu av den. Vel, det var den oppgitte løsningen vi hadde når vi skulle løse Kahoot-problemet siste gang. Da ga vi opp løsningen, men nå skal vi faktisk finne den løsningen her ved hjelp av regning, for nå har vi logaritmefunksjon som gjør at vi kan gjøre dette her. Her tar vi ganske enkelt ln på høyre og venstre side, så får vi ln av e i minus 0,2t lik ln av 5 2800. Vi tar på ln av høyre og venstre side. Ln og e er invers operasjoner, så hvis tilbake sitter vi igjen med 0,2t er lik ln av 5 2800. Dele på minus 0,2, så får vi at t er lik ln av 5 2800 deler. Dele på minus 0,2. Og dette her blir 31,6. Som var antall dager vi burde ha kampanjen inntil vi burde stoppe. 5. Og her har vi en litt annen form for oppgave. Vi har ln x minus 1 lik 2. Så i stedet for å ta logaritmen her nå har vi jo en ligning hvor logaritmen i ligningen, da må vi bruke den omvendte operasjonen, nemlig eksponensialen. Så her må vi ta e av et eller annet på venstre og høyre side. Da får vi e av ln av x pluss 1 lik e i annen. Så vi tar e på begge på høyre og venstre side. E og ln er inverse, så tilbake sitter igjen med x pluss 1 lik e i annen, så x lik e i annen minus 1.